Hjertelig velkommen til nok en alternativ lørdagssending med Anneli, skulle jeg til å si, men ikke det, bare meg I dag. Anneli har blitt litt syk, eller vært plutselig veldig syk, dårlig, og litt sånn dårlig mage og greia, det går bra, det ikke noe dramatikk, tror og håper vi ikke, men jeg skal prøve å kjøre desto hardere på, kjøre dobbelt opp alene, det massevis av linker som funnet I, som jeg har skyndet meg satt meg inn I, for det var hun som skulle ta mest av det. Vi får håpe det går bra, og jeg ønsker I hvert fall god bedring. Jeg har øye på borti gjennom gangen og inn med mot senga der, så det går bra. Hun å følge med, kanskje kommentere litt rann nå. Jeg blir så lei av det der koronagreiene, men og vaksiner og ting, men vi må ganske enkelt kjøre gjennom det. Det enkle ting. Vi har, altså det forferdelige ting, det viktige ting da. Det andre saker som tatt med her, blant annet noe med Sylvi Listhaug, hvordan vi kan snakke litt om hvor trua vi har på hun, om hun har vår tillit, det vil si vår og alternativ media og våre seere sin tillit, det vil vise. Vi skal også ha litt rann, forskjellige ting som tar etter hvert, men jeg tror vi hopper rett I det, for det noen linker her, og så det dreier seg om den vaksinen da, som for en stund siden, vi skal ikke så veldig langt tilbake siden, for at det der var bare ren konspirasjonsteori, at du måtte ha et vaksinepass, og at det skulle begrense din bevegelsesfrihet. Ikke bare på reiser utenlands, men mer og mer trangere ting. Vi kan ta en titt på hva EU-ledere sier nå. Jeg har fremdeles ikke den skifte scene knappe dings min som har holdt på litt med musa her, men det går bra. Det fra Deutsche Welle. Deutsche Welle. Der står det at EU-ledere vurderer vaksinepass. Vurderer vaksinepass, og vi har jo også sett I det siste at norske politikere eller politikere omkring EU plutselig har funnet ut at Det var liksom vanskeligere å komme over det viruset enn vi trodde, og da har de fått den ideen plutselig til synelatende at det vaksinepass som må til. Det vil si at folk må ha et bevis, et pass eller et kort som viser at du har tatt vaksiner, og at det har vært nylig oppdatert med nye og nye vaksiner, for det stopper jo aldri, vet du. Den som tror at du tar en vaksine så ferdig, men det noe som satt I gang for lenge siden. Det har vi funnet ut. Det Anneli I sin dyktighet som fann her. Altså, en artikkel fra Alternativ Media, som helt på å skrive I dag. Jeg skulle til å si masse greving og genial nese fra Anneli, men det faktisk ikke så veldig gymt som man skal tro det der, skal vi kalle det, planene, konspirasjonene, eller hva for noe farlig ord vi skal bruke på det. Altså, det viser seg at rett og slett ifølge EU sine egne nettsider, som har ligget tilgjengelig I lang tid, flere år, som media rett og slett ikke har greid å finne I, eller har ikke ville ha fått tak I. Det vi har kommet frem til da, at EU har bestemt seg for vaksinepass allerede I 2018. Det har de gjort. Del gjerne artiklen her. Vi har begynt å skrive litt mer igjennom. Det skal vi også komme tilbake til. Og så, om man leser masse media og hører på politikere I EU og Norge, så får man inntrykk av at konseptet vaksinepass noe som tvinger seg fram som en nødvendighet og løsning for å få bukt med den pågående pandemien. Altså at det her nye tanker generert etter at covid-19 og de påfølgende mutasjonene har dukket opp. Det her langt ifra sannheten, snarere flere år ifra sannheten. Allerede I oktober 2018 utarbeidet Europakommisjonen Roadmap for Vaccination. Den finner dere, den skal vise dere I tillegg. Roadmap for Vaccination. Et V-kart som for flere år, altså et V-kart som år for år beskriver retningen og veien, som etter alle solemerker ender opp med et vaksinepass for alle EU-borgere I 2022. Det vil si neste år.
Det har de holdt på med å lage, og jeg skal se om jeg har funnet tak i det selve roadmapet. Den inne på artikken, har jeg linket til forresten også. Og det delt opp I forskjellige sånne punkter da. For eksempel CR16, der står det at mellom 2019 og 2021 så skal de undersøke muligheten for å utvikle et felles vaksinasjonskort for eller vaksinasjonspass for EU-borgere. Det tenkte de på allerede 2018, og de skulle begynne å starte og undersøke mulighetene fra mellom 2019 og 2021. Punkt CR17 lag regelmessig en rapport om tilstand til vaksine I EU for å overvåke holdningene til vaksinasjon. Og så hvordan vi folket tenker, hva er holdningene de skal undersøke om folk kritisk ikke vil ha det, vil ha det. Altså de skal da presentere veiledning som kan støtte medlemsstatene I å motvirke vaksinenøling, hva det valgt å oversatte der til. Og mellom 2018 og 2021, veiledning om å motvirke vaksinenøling tilpasset spesifikke behov, identifisert av medlemsstatene og eller vaksinespesifikke spørsmål. Kjører punktene her fort. CR18, da I følge punkt CR18 så skal de lage møte for vaksinasjon for å samle europeiske foreninger av helsearbeidere samt relevante studentforeninger I feltet for å forplikte seg til å levere nøyaktig informasjon til publikum, bekjempe myte og utveksle beste praksis. 2019, innkall til et møte I mars 2019, oppfølgingsmøte I september. CR9, mellom 2018 og 2022, skal de motvirke feilinformasjon på nettet av vaksiner med tanke på kommisjons kommunikasjon om å bekjempe desinformasjon på nettet. Så allerede 2018 så de forberedt på å motarbeide desinformasjon, eller det som man vil påstå kritisk. Vi ser jo mer at bare at den kritisk til vaksine, da Facebook ytrer at det å være kritisk til vaksine, det skal elimineres fra den plattformen der, for her en plattform for å buse fram den vaksinen der, rett og slett. Mellom 2019 og 2020, online og offline markedsføring av de nye informasjonsverktøyene gjennom sosiale medier, søkemotoroptimalisering, fint ord, regner med at det betyr at de skal justere søkemotorene for eksempel til Google for å få fremmet de artiklene som passer dem og trykke ned de mer kritiske artiklene. Min tolkning det står her. Spesielt mot sektor og helsevesen, utdanning, sosiale tjenester, media, som mellom 2019 og 2020 undersøker muligheten for innen 2020 å fastsette retningslinjer for en sentral EU-vaksinasjonsplan med tanke på WHO's anbefalinger for rutinevaksinering. Det vel, viser seg vel gjort, og det har de da allerede planlagt I 2018, lenge før covid-19 dukket opp. CR23, styrke eksisterende partnerskap og samarbeid mellom internasjonale aktører og initiativer. Det står en rekke organisasjoner som WHO og masse rart som og forskningsinitiativer som GAVI, det der union for vaksineprodusenter og det jo det som skjer en partnerskap altså mellom de aktørene der det en felles det jo en konspirasjon da det jo rett og slett det Så, ifølge planen, punkt 23, altså den siste der, ble selvfølgelig konferansen Global Vaccination Summit planlagt og arrangert av Europakommisjonen og WHO I Brussel den 12. september 2019. Det var før covid dukket opp, eller ble kjent her I Norge. Blant deltakere finner man også det globalistiske propagandaverktøyet Facebook, representert av Public Policy Manager Jason Hirsch. På nettsiden for Global Vaccination Summit beskrives han slik. Jason Hirsch ble med I Facebook Public Policy Team I oktober 2018, med fokus på utvikling av policier for å bidra med Facebooks
tilnærming til innholdsdistribusjon og moderering. Altså der de forbereder seg allerede til å moderere all slags informasjon som har med vaksinen å gjøre, for det der skal være bare positivt. Ikke sant? Og tydelig at den ble med i oktober 2018 da, på tidspunktet når denne planen ser dagens lys. Så altså skyggen av media, men dagens lys på nettsiden til EU selv, så dukket han opp, virket som det mer en bestilt kar for å ta din rolle. Innenfor din rollen leder Hirsch Facebooks helseintegreringspolitiske innsats. Helseintegreringspolitiske innsats, ja, fin ord. Inkludert ledelse av utviklingen av Facebooks mangsidige tilnærming til bekjempelse av feilinformasjon om vaksinasjoner. Allerede 2018 så visste de, altså de har psykologien alt det klart gjengene her, de vet at det her skulle skje, det som skjer nå. Og vi merker jo en del av sensuren der med andre. Jeg skal se litt på kommentarene, liksom at det ikke er noe tull med lyd eller greier. Alt sammen ser bra ut. Mye fine kommentarer. Mye flotte greier. Alt sammen funker. Veldig bra. Så det er... Så det blir litt mer arbeid alene. Jeg har satt på den gamle bakgrunnen her som jeg hadde når jeg startet, eller greia der til å begynne med alternativ media og sendinger, når jeg satt på soverommet med en liten PC og ordnet en green screen, og hadde den her. Det var litt sånn nostalgisk. Jeg tok den siden jeg var alene i dag nå, til, så... Gikk jeg tilbake til den forrige artikken, skal jeg si. Akkurat derfor at det er en artikken, Deutsche Welle tok jeg, skal jeg si. Og det er forskjellig, altså du har Europarådet, og midt oppi alt her, vet du. Skal vi ta en titt på en artikkel fra, skal man se, Göteborgsposten, det Annelie som har funnet taket, som jeg bare måtte sette meg så fort som mulig inn om i sted. Ingen får tvinges til å vaksinere seg. Det her Christer Nilsson, som han er historiker og forfatter. Altså den 27. januar 2021, det vil si bare for mindre enn en måned siden. Litt mindre enn en måned siden. Undertegnet Europarådet, resolusjon 2361. Der påbjuds i punkt 7.3 at alle 47 medlemsstatene sikkerstiller, det svensk her, blir litt vanskelig for meg, sikkerstiller at medborgere informeres om at covid-19-vaksinasjoner ikke er obligatoriske, og ingen på noen sett er presset at vaksinere seg, om personen ikke vil det selv. Da Europarådet har vedtatt at ingen skal presses til å ta vaksine, på noen som helst måte, hvis du får reseforbud for å reise utlandet, så er jo det på en måte å preste til det, vil jeg si. I samme punkt står det også, kanskje enda viktigere, ingen får diskrimineres for å ikke ha vaksinert seg på grunn av mulige helserisker her i Frøya. Eller for at personen helt enkelt ikke vil bli vaksinert. Kilde her er Council of Europe Resolution 2361 av 2021. Europarådet er en mellomstatlig organisasjon separert fra EU, og dens resolusjoner er ikke juridisk bindende, det er en ting, men dens rekommendasjoner, altså de anbefalingene de gir, bruker nesten alltid å etterleve. Så her er ting som strider mot i den Europasuppa. Det er interessant hvor regjeringen har reagert på det her, når man den 29. januar, på sin hemmeside, det er igjen da, Christer Nilsson som skriver, Christer Nilsson. Når man den 29. januar på sin hemmeside, altså hjemmeside for regjeringen av Sverige, sammenfattet opp Europarådets vintersession, og så nevnes de punktene her ikke med et eneste ord. Ikke med et eneste ord vil den svenske regjeringen nevne til folket at Europarådet har fattet at vaksinasjon skal være frivillig. Jeg skal tilbake litt til den artikken jeg hadde her, for å vise frem linka at det her ikke er noe vi bare finner på. Her er den der, skal vi se, roadmap on det veikartet som jeg sa, roadmap on vaccination. Her ser dere tidsplan år for år.
Finn artikeln som jeg skrev I dag på alternativmedia.no, så har dere kartet her, hva som er planlagt siden 2018. Det står last update Q3 2019, jeg regner med, betyr tredje kvartal 2019, men også I 20, for det jo planen her, dere som dere ser på tidslinja fra 2018. Her har dere hele greiene der, gå igjennom det selv, da tar meg I løgn. Ja, Artium faktisk stått enda gidder å ta en titt på dere der også. Og ellers så det flere linker inn her, skal vi se. Her fra den der, det møtet som hadde, de hadde kallet 12. september, ja, så det. 12. september 2019, Global Vaccination Summit, og så et møte I en konferanse for Global Vaccination. Veldig interessante ting. Her har dere bevis for alt det. Det ser denne gjengen her også. Han drankeren. Drankeren janker her også. Så det her planlagt. Jeg skal ta en titt bare om det flere ting som linket til, som av interesse I den sammenhengen sitter nå. Det blant annet link her, der det bevis, også at vi har ikke noen bevis for at ta vekk den, ja. For at den vaksinen hindrer smitte. Det også. Kommer jeg litt tilbake til senere. Vi tar det litt I rekkefølge her nå. Veldig bra. Så skal jeg prøve å ta en titt på kommentarene innimellom. Det er litt det uvant å ikke ha annen lær, da. Fin lyd, Ronny, og passe tempo på snakket. Ja, det har jeg annerledes kritisert meg masse for. Da snakker jeg for fort. Så... Da skal vi rone Frode Kristiansen, vår reporter I Bergen. Han sier 2021 avlyst. La 2021 bli ditt kampår. Still på alle norskvennlige demonstrasjoner og arrangement du kan. Absolutt. Så absolutt. Og videre. Bra Bjørn Inge Johansen her, Roger. Hyggelig. Hypotetiske tilstanden der hvor du mer mottakelig overfor hypotesens input, men selve behandlingen som fremstår en av rekke hypotetiske suggesjoner, mental, og det var lang, mental påvirkning av en person foregår etter induksjon. Der kan det for eksempel gjøres via reklame eller ved gjentakelse av politiske budskap, der personen som påvirkes ikke nødvendigvis bevisst av påvirkningen. Akkurat det det der som skjer absolutt hele tiden, massevis av... av artikler om hvor mange som smittet. Ingen artikler. Det her skjedde siste tida. Jeg har ikke fått med meg absolutt ingen artikler om syke folk. Bare om mange som smittet. Som jeg sier, hva vits med en sykdom hvis du ikke blir smittet? Det jo bare tull. Og det her vil jo selvfølgelig... det her jo EU-globalisterne strekker oss over hele verden med sine tentakler og slimete fingre. Til og med Israel her nå, så har vi en sak der det står, det blir vist frem hele her, skal jeg ta på den der. Ja, det står I hvert fall Israel har vedtatt en lov som gjør det lovlig å navne uvaksinerte personer, altså at du kan dele navnet på dem som ikke vaksinerer seg. Nei, nå har jeg taket den her. Oi, skal vi se, til meg tak. Der var det. Navn I det. Det står det Israel Parliament passed a law law Wednesday allowing the government to share the identities of people not vaccinated against the coronavirus with other authorities, raising privacy concerns for those opting out of inoculation. Så det ingen som slapper unna. Tema ikke I Israel da. Der har man vaksinert massivt. Der de mange tror at de veldig heldige I Israel, men jeg vet ikke. Det jeg ikke sikker på. Jeg skal samle meg litt videre her nå, så skal jeg få med et system I sakene. Så jeg håper virkelig at dere klarer å nøye dere med bare meg. Da. Det blir litt kjedelig, men... Det ordner seg, tenker jeg. Så jeg tilbake med litt av stolen, få litt mer system I opplegget her, så ses vi. Selvfølgelig.
Det som har skjedd nå jo det at Freya litt redd, Anneli har spydde, det har vi opplevd før. Så det var litt personlig. Det var litt skummelt for oss å komme på stua. Så det går bra, Freya. Norra Skåne. Norra Skåne en lokalavis fra Skåne, der de melder at kunsthall åpner. Det har vært stengt da, på grunn av covid selvfølgelig. Og der, den åpner, men det bare vaksinerte som kom. Så står det her i den betalingsartikkelen, som jeg ikke gidder å betale og holde på å melde meg på for å lese hele, men for med hovedsaken, utstillingen Kontraster, som han heter, ferdighengt i Staffanstorp. Staffanstorp! Men på grunn av øket smittspridning blir åpningen på lørdag ikke av. Derimot har kommuneledningen besluttet at eldre som vaksinert får komme inn. Jeg vet ikke hvorfor andre som vaksinert ikke får komme inn, men det begynner, det som jeg sier, det begynner å snike seg litt sånn. De begynner litt med sånne små ting. Få til det, så er det flere og flere ting, sant? Så blir vaksinepass på alle borgerne i 2022, som planen, og stakkars dem som ikke gjør det, gjennom. Vi får se hvordan det går, hvordan vi skal overleve det. Ta gjerne en kommentar, hvordan skal vi greie oss når vi ikke får kjøpe mat, du får ikke jobbe, du får ikke gjøre noen ting, som jeg tror da, spekulerer jeg. Jeg har ikke noe dokumentert fakta som viser at det blir sånn, men sånn som jeg spekulerer da, i forhold til all din informasjon jeg sitter inn med nå, så ender det med at du kan ikke overleve nærmest i et samfunn uten vaksinepasset. Så lurer jeg på, hva tror dere? Hvordan skal vi overleve? Skal vi ordne oss et lag og så tenke et samfunn i skøven, der vi lager leve av å høgge ned trær og jakt på dyr og greier oss selv? Jeg vet ikke, hvordan skal vi gjøre det? Eller skal vi ta vaksin og få jobbe og kjøpe mat? Opp til å være rett og enkelt, egentlig. Jeg visste frem den der, den Norra Skåne, der var den, ja. Og så ville jeg litt rann tilbake. Jeg glemte litt når jeg tok den her første fra Deutsche Welle.
der det står at EU-ledere vurderer vaksinekort. Da. En av punktene her et vaksinepassport, altså at Tourist Island, certain European nations such as Greece and Spain urge to rapid adaptation of an EU-wide vaccination certificate for travelers. De, altså, de vil ha større fart på fortest mulig få et sånn vaksinasjonspass som gjelder for resende omkring innenfor EU. Da. Og han Sebastian Kurz, han som var litt sånn kul kansler for Østerrike, eller hva det var kul, men fremdeles kansler. Han sto bak den der ideen om det reisepasset, altså det vaksinepasset. Han sa, it would enable a restart to free travel in Europe and could help secure and protect struggling sectors like arts, sports and gastronomy. Altså han vil at det skal sikre liksom at, altså sikre og gjenopprette at vi kan ha fri reise i Europa. Det har vi kunnet gjort bare med å kutte ut hele det tullet her, spør du meg da. Manfred Wehmer, the head of conservative block, og så leder for den konservative blokka da, i EU-parlamentet, has called for speedy rollout for a vaccine passport in order to allow freedom of movement in the EU. Altså han vil få farten på det vaksine passet så fort som mulig for å tillat frihet for bevegelse. Frihet ord det gjengen der vet vi like, og et frihet ord de bruker. Men så har de tatt ifra sin friheten for å liksom være det gode, snille onkelen som gir den tilbake igjen. Håpløs gjeng altså. Og denne vaksina, det jo mange, flere og flere som dør av ennå. Det er noe tall på det. Kjem litt tilbake til det også. Og så her ifølge sykepleien, sykepleien.no, så flere får anafylaksi etter koronavaksine. Jeg vet ikke helt hva det med, men det har vist noe med allergi å gjøre. Norske fagpersoner innen allergi mistanke at det fyllstoffet i de tre vaksinene fra Moderna, Pfizer, BioNTech og AstraZeneca. Tja. Som årsaken til at flere får allergiske reaksjoner fra disse vaksinene enn vanlig. I et debattinnlegg i tidsskrift for den norske legeforening skriver norske fagpersoner innen allergi om risiko for anafylaksi ved vaksinering med koronavaksine som tilgjengelig i Norge i dag. Dagens Medisin omtalte saken i går og skrev at forekomsten av anafylaksi for koronavaksinerte anslått til å være på 2,5-11,1 per million doser, sammenlignet med 0,8 per million for andre vaksiner. Og så en langt høyere, mer enn en tredobling på det høyeste tallet der. I forhold til at det er mer risikofylt. Så det blir jo mer og mer ting som kommer frem negativt om vaksinen der. Og da, som vi snakket tidligere da, om det der roadmap, on vaccination, så jobber EU da for å få dempet den kritikken der på eller legge det under kategorien misledende informasjon. Misledende, ikke fel eller løgnaktig informasjon, men misledende. Du leder folk i en retning som EU ikke vil at du skal ledes i, at du skal følge dem. Søvflokken skal følge dem. Vi skal ikke mislede med å si, «Ei, kom hit i stedet, det er mye smartere». Så det er og ABC Nyheter har hatt dem før, men de synes det har blitt bedre, de har blitt mer, i hvert fall i forhold til, de har blitt virket mer nøytral da, har ikke vært så politisk korrekt som de har vært tidligere. Litt bedre, det mye harri der enn da. De kan melde om at to fullvaksinerte smittet av Oslo, altså fullstendig vaksinerte over begge dosene, milde symptomer kan tyde på beskyttelse. Det hører jeg i media litt i at når folk har blitt syke av det, eller får symptomer og feber og alt det der, så er det bare bra, for det er tegn på at vaksinen virker. Og hvis du ikke har tatt vaksinen, så har det verste folk kanskje fått de samme symptomene. Og aller helst ikke, aller flestene ikke merket noen ting, så det er jo mer og mer håpløst. Og så fra før, står det i den ABC-artikken her da,
Fra før det kjent at en beboer på Ellingsrudhjemmet blitt smittet etter å ha blitt fullvaksinert. Også en beboer på Manglerudhjemmet bekreftet smitte etter å ha fått to doser. Altså Nakstad sier at 5% kan bli smittet. Det noe tall som har regnet litt på her I full fart I sted mens jeg holdt med introen. Assisterende helsedirektør Espen Nakstad forklarer at vaksinene som blir benyttet på sykehjem I Norge gir rundt 95% effekt mot sykdomsutviklingen hos vaksinerte personer. Det viktig her. 95% effekt. Det betyr, det Nakstad som sier det, ikke jeg som sier her. Nakstad sier at det betyr at rundt 5% av de vaksinerte kan bli smittet av koronavirus, men de fleste av dem vil få et mildt sykdomsforløp fordi de tross alt har beskyttelse fra vaksin. Det litt rart. 5% regner med blir smittet. La oss si, nå før vaksinen har kommet nå, det aller fleste som har blitt smittet totalt I Norge, de har blitt smittet før vaksinen kom. Ikke sant? Det hvor mange av oss som smittet, det skal vi se på her nå. Jeg skal vise dere tallet til meg. Nå frihjelp å styre litt her. Skal vi se. Her vi fra VG da. Hvis det fake news, må ikke ta VG for det. Det registrert 70.345 smittet. Og det var oppdatert klokka 15.11 I dag. Følg med tallene her nå. 70.345 smittet. Når det ikke eksistert vaksine, stort sett da, på slutten er det noen som vaksinert, men stort sett så det der de som har blitt smittet når vaksine ikke eksistert. Hvis at vi tar, og Nakstad sa at 5% kan regne med å bli smittet av at selv om de tar vaksin. Hvis vi cirka 5,5 millioner innbyggere av Norge, jeg regnet litt fort, så jeg tok ikke det så nye, det 5,35 millioner eller noe sånt, men for å si tallet 5,5 millioner, hvis 5% av dem skal ha blitt smittet, som de har hatt et år på seg snart å gjøre, så har det skulle ha blitt 275.000. Så av dem som smittet nå uten vaksine, så det bare en fjerdedel I prosentet I forhold til dem som blir smittet når de tar vaksin. Jeg tror ikke at flere kanskje blir smittet av å ta vaksin, men tallene utifra hva som står I VG her, nøkkeltall for Norge når det gjelder, hva de kaller det for noe, koronasirkuset, skal jeg si, øverst her står det koronaviruset, så det tallet lavere da enn de tallet Nakstad regner med av dem som vaksinert, da begynner jeg å løpe på hva vitsen. Og så, hvorfor skal du vaksinere deg når det I hvert fall tallene tyder på at det flere som blir smittet hvis du vaksinerer? Det tror ikke jeg det som vil skje. Det vil bli kanskje det samme, eller kanskje mindre. Det vet ikke jeg, men det ingenting som tyder på. Det ingen tall som tyder på at vaksine hindrer smitte I hvert fall. Overhovedet ikke. Så hvorfor skal han ha det vaksine egentlig? Det spørsmålet mitt. Jeg skal se på kommentarer. Skal jeg se hva det er? Manneli leve, det gjør jeg. Det veldig bra. Skal vi se her da. Dag Erik Halsen. Nei, Dag Erik kan si det dessverre, brillene ikke, det dessverre stygt å si det, men kanskje det like greit at alle de som ikke har gjerne nok til å forstå at vaksinen farlig, at om det dessverre dør, og så sitter de, så sitter bare der som en smarte igjen. Sikkert de ser så smart ut, men også Aril Reiten sier, hvorfor vil ikke Arna Nakstad eller Høyre ta vaksin? Det vet jeg ikke. Nakstad ble jo tidligere uttalt at den skal ta vaksin når den dokumentert trygg, var det noe sånt han sa? Og lignende, så han sitter og venter. Jorunn Skorpa, skal jeg se om den hvor lang. I dag, jeg ble, det nynorsk da, Jorunn, jeg ble I dag kalt for en idiot, da jeg ikke hadde samme mening som far til yngstemann. Jeg vil ikke at han skal ta vaksina nå, men jeg blir kalt en idiot, og
da jeg ikke har samme innstilling med vaksineringen. Alle som mener noe annet sånne idioter som meg, fikk jeg beskjed om. Han tvangsvaksinerer min syn. Ja, det vanskelig her. Det er veldig splittende for folket. Ståle Myhre sier, svaret får vi om 1-2 år, og det veldig artig svar å få når han har tatt vaksin, og så, som jeg sier, det ingen som vet noe om noen langtids... Det ingen som vet noe om langtidsbivirkninger eller langtidseffekter før det har gått lang tid. Det logisk i min verden. Har pratet lenge på skogen. Ja, på skogen, ja. Vi kommer til å overleve og forholde vår helse, sier Jenny. Dorodorn. Vi burde ha en event der vi ikke tillater vaksinerte. Ja. Dorodalen, det Bjørn Inge Johansen fra Dorodalen, alliansens første kandidat I Sør-Trøndelag, han som vi hadde noen videoer og samtaler med tidligere. Frode Kristiansen sier, Uganda har nesten ingen syke eller smittede. Kanskje fordi landets 43 millioner innbyggere stadig tar, og det der ordet som alle greier å si, hydroksiklorin mot malaria. Det kan være. Kan være. Jeg vet ikke om det forsket kjempenøye på, men det så. Med tallene her, jeg ser... Jeg vil vise dem litt her. Jeg så det mens jeg satt her nå. Litt på sparket. Kanskje. De tallene fra VG her, altså. Live-tall hele tiden. Hvis du ser, det her de registrerte smitta, som jeg sa. Kurva. Her, det ser jo ut som veldig mange som blir smitta. Dere ser musepillene meg, jeg håper. Og det har gått veldig oppover... den siste tida, men det jo rett og slett for at det har blitt testet noe enormt mange. Tenk dere, hvis det har vært satt ut teststasjoner de senere årene, og politikerne har oppfordret flest mulig til å teste seg hele tida, hvor mange smitter det har blitt av, for det ingen som registrert, så flestene blir jo ikke registrert med influensa, så vidt jeg vet. Jeg har aldri blitt registrert med influensa. Men jeg hadde. Kanskje jeg annerledes nå. Hvertfall ikke covid. Og hvis det skjer til... Jeg tar den litt stor igjen her, jeg skal se. Der. Hvis vi ser antall tester, se her nå. Se på de to grafene der. Her og der. Her synes jeg kjempeinteressant. Her i hva blir det her da? I siste dagene her da. Ja, da blir det helt annerledes. Glem det altså! Det I siste dagene, men det skjer uansett da. Her det mange som veldig, ikke så mange som testet, men det mange som positive I forhold til hvor mange som testet. Her plutselig enda flere testet, men færre positive. Jeg skal ta og trekke litt tilbake her, for at jeg trodde den grafen gikk over hele linja. Så det må vi se nærmere på. Men uansett, tallene totalt smittet. Nå fikk jeg litt panikk. Vi må se om jeg ikke driver fake news som totalt smittet I hele Norge. Totalt. Nei, det totalt det her, ja. Siste 30 dager. 70.000. 551 siste 30 dagene, ja. 22.000 testet I, her må vi finne ut. 22.000 som testet I perioden 28. januar til I går. Positive testet fra 28. januar I går, ja. 2,3. Men det her... $78 per 100.000 vi må se litt nærmere på tallene her må vi gjøre sånn at jeg ikke driver fake news så da går vi videre skal vi se, det tillegg da så ser vi, det litt mer det, apropos testene ja. det er altså folk får jo stukke dere opp I nesa Nå sier jeg ikke at det sånn, men det faktisk, ifølge artiklen her, teknisk mulig. Jeg har sjekket litt andre artikler at det stemmer, at de stikker sånn vaksine opp I nesa på kuer, da. Kyr, kuer eller kyr, hva det vil kalle det. At det en vaksinemetode. Så hvem vet at vi har fått, ikke vi, ikke meg, men dem som har testet seg, at de har fått vaksine uten å vite det også. Det vet vi ikke noe, men jeg skal si ikke at den blir, men at det teknisk mulig, det helt sant. Jeg skal ta en kjempekjapp titt på de der tallene jeg snakket om for å trekke tilbake, sånn at det ikke blir
ikke blir noe tull ut av det, noe fake news, så får vi riktig at jeg fikk lyst til å spille den her. Ja, det er lenge siden jeg har hørt. Live etterforskning her altså hvor gjorde av en jeg fant jo det det var jo skal vi se jeg fant en plass der har vi den skal vi se det var rett jeg hadde rett Det var ikke bare de siste tida innenfor en periode, det var altså som vi ser her fra FHI. FHI sin egen statistikk, så det altså 3.825.000 som testet. Tenk deg så testet 3,8 millioner nordmenn for influensa hvert år, da hvor mange tilfeller har blitt. Meldte tilfeller 70.000, ja.
Det vel, hva var det VG sa da? Den ble borte den fant på samme fanen. Samme det, 70 000 tilfeller, det vil si tallene som jeg sa stemmer omtrent at, omtrent hvis at 5000, hvis at 5% som det antallet av dem som blir smittet selv om de har tatt vaksinen, så vil det tilsvare samme som 275 000 av dem som ikke har tatt vaksine, men det tallet da 70 000, og noen av dem har tatt vaksine, men alle fleste har ikke tatt det, så det stemmer, den, i følge tallene her, så vaksinen en stor vits, masse vaksineprat, men vi skal, Anneli, kommentere, lite lettere at kaste opp til favorittlåten, og det, først kommentere, det bra, det bra, da vet vi det, og det der med kuen der, ja, det, så, som sagt, det kan hende vi. Det, men det mye rart som skjer også. Jeg har laget to artikler, forberedt sending og sende, så det her blir en skikkelig arbeidsdag, uten like. Da kan jeg, skal vi se her da. Det her alternativ media da. Selvfølgelig alternativ media, fil der, som var skrevet i dag av meg. En litt sånn, jeg vet ikke om det her, er komisk, eller om det eller om det tragisk. Også den videoen her da, som viser at på korpsøvelser for tenåringer, det i Washington da, så de hadde på et korps der på skolen, jeg vet ikke om det uttales, Vinitachi High School i Washington, laget en sånn, sånne bittesmå sånne telt som de er isolert inni mens de har korøvelse. Jeg skal vise dere kjapt den videoen der også. Og så det har den siste tida dukket opp stadig. Jeg tar litt kjapt fra artiklene, det er jo mine ord. Det har den siste tida dukket opp stadig flere hjerteskjerne vitnemål om hvordan alt for mange barn og unge får ødelagt barndommen og ungdomstiden med de strenge og tilsynelatende endeløse og isolerende tiltak mot det som offisielt omtales som en pandemi. Mange barn og unge får noen små sosiale pusterom i form av fritidsaktiviteter, som i dette tilfellet korpsøvelse, hvor de kan treffe venner og dyrke sine interesser. Men både politikere og ledere for både store og lokale organisasjoner ser ut til å prioritere sin iver etter å overgå hverandre med de mest latterlige tiltak fremfor barn og unges mentale helse. Det helt forferdelig hva det her gjør med ungdommen. Jeg skal se om jeg får den fram litt. Gi meg tålmodighet. Jeg skal ta om lyden, og så skal vi se om vi finner den. Skal få se litt fra den korpsøvelsen her, skal vi se. Der, live. Alt skjer live. Det det som så, det det som gir kicket, skal vi se da. Der har vi, og følg med her nå, skal ikke se, kan det her, er det tragisk? Spørsmål til kommentarfeltet, er det her komisk, eller er det tragisk? Skjer da. Det hån av folk, det. Jeg tror jeg dukket opp igjen med en sånn tuebarn. Det var veldig trangt, hvertfall jeg har sett bilder av det. Er det sånn jeg skal være i våre barns fremtid? Det spør jeg. Og verre blir det, bare for en forkjølelse. Det er helt håpløst. Absolutt håpløst. Vi tar en kjapp titt på kommentarfeltet igjen her da. God bedring. Det er antagelig til Anneli det. Så er det Jan-Andre Johansen, Annet, nå flytter jeg kommentarfiltet på seg. Urix denne uka om krigen i Syria viste barnet på trappa med det blodige ansiktet. Har vært brukt før som barnet på stranden. Altså, er det akkurat samme bilde, men eller er det samme metodikk, for å si det sånn? Og det der fører jo litt inn på noe som jeg egentlig tenkte å ta litt senere her, så... Det er jo for dem som jubler over å trumfe bort nå, så kan de kan også juble over nye kriger, nye sånne tragiske bilder, nye ødeleggelser, spesielt i Midtøsten. Og så lykten.no, veldig bra plass.
Altså det kan melde at det hvite hus stenger kommentarfeltet på YouTube. Altså det hvite hus har en egen YouTube-kanal. Altså Biden USAs mest hatet president gjennom tiden. John Bidens offisielle YouTube-kanal, det ikke, ja det jo det var det hvite hus som styrer, som styres fra hvite hus, ja, stod det. For langt flere tomler ned enn tomler opp av seere og I kommentarfeltet har mange uttrykt sin frustrasjon. Nå har kommentarfunksjonen blitt slått av. Så populær han. Han bare populær I media, ikke blant folket. Facebook og Twitter arbeider hardt for å stilne tidligere tross president Donald Trump. Hans etterfølger, John Biden, velger nå å stilne folkets røst. Ikke stilne president, men stilne folket. Trump måtte holde ut I 4 år med hets fra massemedia, mens Biden beskrives som den mest populære presidenten gjennom tidene av de samme massemediene. Ingen som tror på ham. I hvert fall ikke. Men allerede etter mindre enn 2 måneder som president måtte Bidens administrasjon se seg nødt til å fjerne kommentarfeltet I sine videoklipp på YouTube. YouTube som referanse jeg må ta vekk noe styrer seg. Med YouTube som referanse fremstår Biden som USAs mest hatet president gjennom tidene. Årsaken til nedstendingen av kommentarfeltet kan være at man ønsker å beskytte massemedias propaganda om å opprettholde myten om John Bidens popularitet. Tror jeg så bra. Lik og følg lykten også. Lykten nå, ser jeg, de har holdt på lenger med, enn oss på Gab og mer aktiv innpå her. Dette tror jeg de har nærmere 400 følgere. Det skal man også på slutten senere gå og følge oss på Gab. Det skitviktig. Husk bare, vaksinekongen vil få oss vekk herfra snart lall, og da vet dere hvor vi hen. Nok om det. Og ikke bare det, men det tok altså bare 36 dager for å komme tilbake til kommentaren til en Jan André. 36 dager da tok det før Biden bomba sitt første land. Og det her igjen da, lykten.no. John Biden en løgner og en hykler. Det påstår nå eksperter I amerikansk politikk. Den 70-årige, tydelig demente presidenten har enda ikke holdt en pressekonferanse alene med pressen I Det Hvite Hus, men har allerede rukket å bombe sitt første land I sin 36. dag som president. President Trump historiske fredstid, det har han, som amerikansk president over. Trump var den første presidenten som på lang tid ikke invaderte et land under sin tid I Hvite Hus. Nå demokraterne og Biden som stiller klokka tilbake til Bush, Clinton og Obama-tid. Det betyr nye invasjoner, bombeangrep og massive sivile dødsfall. Og svært mulig nye kriger I Midtøsten. Nå kan dere juble, dere som heier på Biden, dere får det som dere vil. Det akkurat det det advart mot. Bombeangrepet ble... Bombeangrepet I natt ble gjennomført I Syria på grensen mot Irak og skulle ha drept 17 militssoldater. Det skal ha vært et svar på rakettangrep mot påståtte amerikanske interesser I den kurdiske styrte irakiske byen Erbil, inkludert den internasjonale flyplassen. Så nå globalistene tilbake I sporet igjen. Hipp hurra, bombing og styr, og... det som equality og alt det der, det vet jeg ingenting om, men det for å svare på den kommentaren til en Jan Rev. Da tar jeg litt videre kommentarer og har hendene full. Jeg. Ikke vant med å ikke klare meg uten Anneli. Det er litt mer kick, og, nei, det litt mer, det litt mer å holde fingrene I. Turid Sæver sier, vattpinn inneholder nanopartikler som ikke har noe I kroppen å gjøre. Jeg tror ikke det bevisst. Vi har vært innom dere der og snakket med en Åvidsland om det der også. Preben Åvidsland, smittevernoverlege I FHI. Han nekta på at det var noe sånt. Han hadde ikke noe trua på det. Han visste heller ikke at det fantes sånn type teknologi, men vi har visst en artikkel. Jeg tror det var fra Hopkins, John Hopkins University eller noe sånt. Som viser at den teknologien der. Så vi har bevist at den finnes faktisk, den teknologien. Så nå vet jeg ikke hvem... Hva synes alternativ media om rusreformen? Har ikke satt meg inn.
Har ikke satt meg inn en som svarer på den, så du synes syke mennesker fortjener trakassering og straff I stedet for å få hjelp å fortsette. Det en ting vi ikke har satt oss inn I. Vi må nesten gjøre det før vi har noe sterke meninger om det. Så vidt jeg har fått med meg, jeg har hørt litt på radioen og kjørt bil og sånn det siste, så det at det blir avkriminalisert å ha å bruke eller å ha små doser til privat bruk. At man skal ha hjelp I stedet for straff. Det mange sider ved det. Kanskje gir det bedre effekt. Det vet ikke om det dokumentert. Eller så har man hørt at det mange som mener at det blir litt paradoksalt. Hvis at du I parken kan få bot eller bli straffet for å drikke øl, men du kan røyke hasj uten straff. Det vet ikke jeg. Mange moment. Det kan vi se på. Hva synes du? Trakassering vel ikke hvis at den eier, hvis den besittelse av det ulovlige stoffet narkotika. Kan nesten si det samme. Det kan jo bli hvis man kjører for fort, altså stiller spørsmål og fortjener personen å bli trakassert, eller om man kjører fylla eller stjæl, fortjener noen å bli trakassert. Det jo straff for, så intensjonen med straffet vel å forhindre, så får vi se og reflektere over hva som den beste løsningen. Det tar vi senere, gjerne. Det noe som enda var tragikomisk, det som vi så om med dem som spilte musikk I stedet. Det et overgrep mot musikalske barn, sin brode, og så videre. Så, masse kommentarer. Anneli, bare svar på kommentarene du har visst at du våken. Så det, vi kjører videre, og da har vi tatt Biden. Det vart skikkelig koselig til globalistene igjen. De får helt på å bombe litt, drepe mennesker. Det masse, spesielt masse muslimer. De muslimske land, de bomber og ødelegger for så å skape en flyktningestrøm hit, som de kaller oss rasister, for å ikke støtte noen av det der, hverken bombing eller flyktningestrømmer. Så Altså, Sylvi Listhaug, etterpå skal jeg snakke om, litt om Sylvi Listhaug. Må ta bare en pustelåt til. Det har vært en lang dag. Så må ha litt mer pustepauser enn vanlig. Hva skal vi tar det Sugar Soap. Anneli liker dem. Kanskje hun hører gjengen her fra senga si. Hvem vet? Nei, nå vent litt. Nå noe som havnet I bakgrunnen her. Det var den der de ville på å spille inn i teltet sitt, gjengen der. Hvis jeg finner det. Skal vi se. Hør jeg? Hvor har det havnet? Nå må jeg virkelig... en eller annen plass her, så har den der musikkopplegget havnet der... Der igjen. Der ble den bort. Glemt å ta den vekk. Vi tar og... Oppmuntrer Anneli med litt musikk, tenker jeg. Hvorfor ikke? Oops.
just want to know where heaven is. Push away your friends, don't let them in. You won't wait. You won't wait. You won't wait. Standing on the shore. Sugar Soaps der også, de har fremdeles bare 11 abonnementer på YouTube-kanalen sin, gå inn like en, og gi dem en oppmuntring. Jorunn, hva var det? Jenny Haagensen sier, når ikke pandemien tok nok liv, må det bombes, det det globalister liker å gjøre. Menneskeforaktig ideologi, den der globalismen, rett og slett. Håpløst. Og Listhaug, ja. Listhaug en liten luring. Hun har... Vi var jo en farlig forfører. Nå var jo Siv Jensen på god vei på å få pressa FRP I retning under sperregrensa. Det vil si at de har kunnet gi det et vakuum og åpne rom for nye, mer nasjonalistiske eller nasjonalkonservative parti. Nasjonalkonservativ, som har uttalt at jeg gir av frysninger på ryggen. Og... Så vi driver et dokument her. Vi kan melde at... Nei, hva det her da? Det var fjell... Skal vi se. Ja, der. Hun driver altså og klaga på media. Altså da den der Marrakesh-avtalen, som det kalles på folkemunne, ble undertegnet, de sier at det ikke undertegnet, men at den tilsluttet, at Norge tilsluttet seg den, så var Listhaug ut og klaget at det ikke var snakk om det I media, og FRP stemte imot og greia. FRP stemte vel imot rett og slett på grunn av at de visste at det ikke, at likevel så fikk ikke de flertall for å stoppe en migrasjonsavtale som de selv var med å utforme, rett og slett. Og det som står her da I følge dokument, det fra 19. desember 2018 da. Hun sa at det et paradoks og bør være til ertetanke for Mæland og VG, at det var de såkalte alternative media, der står det alternative media, det oss, som I stor grad lever på idealisme og crowdfunding, altså støtte av seriene våre, sånn som vi, som satte dagsorden på En av årets mest diskuterte og kontroversielle saker, skriver Listhaug til VG. Det var faktisk alternativ media oss. Den gangen så skrev Merete Hodne om Marrakesh-avtalen, som den første I landet. Og det paradokset der var det at det var faktisk... Altså, det FRP gjorde den gangen der, og som de burde ha blitt straffet inn, har det for at de... De lata som de var imot den der med migrasjonsavtalen, og de stemte imot det. De tok riktig nok ikke kabinettspørsmål på det, som mange nasjonalkonservative ville at de skulle. De forlot jo regjeringen på grunn av at en sånn ISIS-kvinne med sitt barn, et sykt barn som kanskje ikke var syk likevel, fikk komme. På grunn av ene da, så forlot de, var sterkt medvirkende til at de forlot regjeringen, eller som var bageren som fikk det til å flytte over for å forlate regjeringen. Da forlot de regjeringen, men de ville ikke forlate regjeringen på grunn av, for å stoppe Marrakesh-avtalen, med begrunnet I at
da ville det være et verre alternativ, altså Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet som ville ta over. Men det har jo ikke Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet gjort likevel, fordi FRP støtter regjeringen selv om de ut av regjeringen, og det de kan ha gjort den gangen, og så mange av oss kommentatorer, eksperter som jeg påstod den gangen. Og det som fakta da, noen, vi tar en nyere Vidar Kleppe, som skriver en artikel, han skrev den 19. februar, ikke for mange dager siden, hva ble det, i uka siden. Så skrev han, ja, det var påtroppende FRP-leder Sylvi Listhaug og Erna Solberg som fremforholdet migrasjonsavtalen. Og den artikkelen jeg synes jeg veldig avslørende på hvordan FRP har forstått, og hvor falsk Sylvi Listhaug er. Hun er falsk. Dessverre så vil hennes tidligere popularitet løfte FRP tilbake til en posisjon og størrelse som gjør at de vil være en sperre for ekte nasjonalkonservative partier. Det en av dem, Alliansen. Demokraterne er mye bedre enn FRP. Demokraten, altså Vidar Kleppe sitt parti. Det, han sier at, visste du at daværende innvandringsminister Sylvi Listhaug, nå påtroppende FRP-leder, var aktivt med på prosessen som førte frem til at Norge slutta seg til FNs migrasjonsavtale, og den heter for Global Compact for Safe, Ordinary and Regular Migration. Dette fremgår av et referat fra møtene i tilknytning til FNs generalforsamling. Lederen for demokraterne, leder for demokraterne, det står nå her, Makhvan Kashikal er rystet over at Sylvi Listhaug var med på å heie frem FN-pakten. FN-pakten setter flyktninger og innvandrere i samme bås og bidrar til å fremme legal innvandring. På toppmøtet i forbindelse med generalforsamlingen i 2016 var flykt og innvandring blant hovedsakene, opplyst regjeringen på sin hjemmeside etter møtene i generalforsamlingen. Og her er demokratens leder sier at han med stor skuffelse den gang merket seg at rammeverket ble vedtatt enstemmig, det er viktig, rammeverket ble vedtatt enstemmig og med akklamasjon. Det betyr med klare ord at det ble støttet av Norge, som altså var representert både med Erna Solberg og Sylvi Listhaug. Hvis det enstemmig, da stemte alle for det. Så Sylvi Listhaug, hun falsk, hun var med å hale land en avtale der, for så i ettertid å klage over at det her ikke har vært på dagsorden og stemt imot det i tillegg da, imot det hun selv fremstår. Så hun der er Norges farligste politiker, spør du meg. Hun er en karrierepolitiker, hun var veldig populær, for hvis hva folket ville i forhold til hva som skjedde med migrasjon i 2015-2016, hun fylte den strømmen der, hun fanget opp strømningene og hva folket egentlig vil, spilt på laget med folket, i hvert fall i form av retorikk og ikke handling som vi ser her, og ble veldig populær på det. Og hvis folket glemmer det, og stemmer for FRP, så vil han bli lurt av FRP en gang til. FRP har holdt nordmenn for lur i årevis, for å vise sitt sanne jeg, nemlig tatt et oppgjør med nasjonalkonservatisme, og rett og slett et globalistisk integreringsparti, og ikke det det var i Kalle Hagens tid, og i hvert fall ikke i gode gamle Anders Langes tid. En svunnet tid også. Så veldig farlig politiker. Jeg håper virkelig at færrest mulig går på det lureriet. For da hvis at hun får FRP tilbake opp på store høyder igjen, så vil det ta veldig lang tid før de blir avslørt på nytt igjen da, i en ny et nytt sånn spill som viser hvem egentlig er. Så FRP, det er et globalist parti. Enkelt og greit. Skal se om det er kommentarer på det. Kanskje. Skal vi se. Det begynner å nærme seg slutten. Kommer langt her da. Det er veldig mye om den rusreformen. Som Annelie skal være, vi har ikke noen sterke meninger om det. Hvis at vi finner for godt, så kan vi sette oss litt inn i oss og ha en liten bolk om det også. Hva vi syns og ikke. Jeg må bare blavle narkogreiene her. FRP stemte ikke imot, men tok dissens. Ja, stemmer det. Beklager, Fred. De stemte ikke imot en gang, eller de tok dissens. Det vil si på en måte stemme blankt, da. Eller.
Det henger fremdeles igjen kommentarer fra rundt covid og alt. Jeg håper at vi kan bli ferdig på et eller annet tidspunkt med så mye covid, men det så viktig, og jeg tror nok det blir stund til, men vi skal få begynne å pakke inn mer og mer andre saker, for jeg vet at folk begynner å bli, vi dritlevi også, men det må gjøres. Samme som å vaske badet begynner det også, men det må gjøres. Og Sylvie har jeg mistet respekt for, det gjorde en skorpa som sier, for hun forandret seg etter hun måtte gå fra sin post. Hun har blitt temmet av globalister, eller kanskje var falsk før. Frode sier at Sylvis Facebook-utspill som kostet henne ministerposten tok også bort all oppmerksomhet fra den avtalen i media. Planlagt, det var diskutert en gang, Frode, der du veldig inn på nå, synes jeg. Det ble et veldig større rundt hun, og så det som skulle ha pågått i media da, en skikkelig diskusjon med og involvert folket i den diskusjonen om vi skulle tilslutte oss en avtale eller ikke, men det der husker jeg, det var eneste som var mainstream media som jeg husker, det var en Fredrik Solvang som hadde en debatt om det, riktig nok. Det var ute i desember, tror jeg, i det var 2018-19, så hadde han en debatt, men da var avgjørelsen allerede tatt, så til med fantastiske Fredrik Solvang og lurt seg nå, hvis han ikke har redaktører som står og under trykken, hvem vet. Glemsel nok en norsk syndrom, sier Jenny. Turid Sævre sier, finnes ikke et parti på Stortinget som ikke er for globalisme. Det er 100% enig. Det er 169 representanter på Stortinget, og av dem så er 169 av dem globalister. Bærekraft. Husk, Senterpartiet er mot EU, men for FN og migrasjonsavtalen, riktig? Frode sier, Sylvi Luremus Listhaug, strengere innvandringspolitikk, og flere kom med dem i regjeringen enn noensinne i historien, riktig. Bjørn Inge Johansen, spørsmålet er hvorfor det er så utbredd med dop i samfunnet i hele tatt, kjeder vi oss, og så videre. Det var tilbake til den grenen der, ja. All fred sier, alt er spill for galleriet, og folket er sysselsatt i splitt og hersk, slik får politikerne fortsette. Våkn opp! Alkohol og dere styrer det er det engasjement om. Kan jeg si bare for å ta en kommentar, en Runar er veldig opptatt av utrolig mange grunner til at folk vil ha en eller annen form for rusmiddel. Ikke alle liker alkohol, nikotin eller koffein. Frode sier igjen, det vi trenger er 169 etnisk norske nasjonalister på tinget. Tenk deg det, Frode. Tenk deg det. Har nesten gått gjennom linkene, det var en sånn tullegreie som jeg skrev en tullesatirisk, den kan jo ikke egentlig lære selv, kanskje jeg skal legge inn en kommentarfiltet om, og så, det her har like så godt kunne ha vært sant egentlig, det har like så godt kunne ha vært sant, kanskje det var Alternativ Media er på farten på nettsiden også, og skriver artikler Jeg lurer på om jeg skal... Nei, det blir litt mye å lese, kanskje. Det er en veldig sånn... En satire, da. Men jeg måtte faktisk skrive på slutten her i parentes, for at den satiren her om... Det er liksom da noen som har funnet mokkabønner rasistisk. Det var en idé fra Frode Kristiansen vil på å skrive med hverandre litt på Messenger, og han fikk noen idé om noe, at det måtte bli noe rasistisk ut av det der også. Skjer, en naken sort dame med puppa greia, og... Det er rart at ingen har tatt tak i det. Kanskje det gjør det nå. Så det er jo sånn det går når det er godteri som enten så er svart, eller så er det hvitt, så er det feil det jo, så blir det så mye reaksjoner at det er helt sykt. Så jeg måtte skrive i parentes, i disse tider er det ikke lett å forstå satire, så vi nevner det for sikkerhets skyld at det er satire. Den her legger jeg legger den i kommentarfeltet akkurat nå, så kan jeg ikke lese noe, jeg skal ikke bruke tida på å tvingen på, ok. Ikke den tvungen satire her i gården. Er det ikke? Så, nei, hva som skjedde her nå? Hva som skjedde? Det var på din... Så egentlig, her sitter jeg alene. Neste gang sitter Anneli frisk og fin der. Hun kommer seg, det skal jeg love dere. Og hvis at dere har en... vil bli med og støtte alternative media videre, så gjør det på VIPs nummer 554381, eller i kontonummer 1440 46 42 3
8-4. Som sagt, de det to aller største sponsorene på for alternativ media, det Anneli, og det meg. Vi betaler langt over halvparten av det koster, så det flere som med, og det flere som har blitt med siste, og det veldig bra. Da får vi gjort enda flere ting, åpenbart. Så jeg skal ta en liten sånn kjapp titt inn på Dissenter. Dissenter, altså det nettleseren til Gab. Gab har en egen nettleser. Jeg skal se om jeg finner den her nå. En egen nettleser, de har egne servere, som sagt, så de behøver ikke å være redd for å bli, bli kastet ut av noen globalistiske server-eiere, eller nettleser-eiere, som det mer enn noe av. Ta og ta en titt her nå, så ser du at der. Her har vi nå 148 følgere. Det begynner å nærme seg. Og her legger vi ut det samme som vi legger ut på Facebook, for vi vil forsvinne på Facebook. Som sagt, gå inn på gab.com, og så vinner enkelt derfra. Dere trenger ikke å ha oppgi noe mye personal i hele tatt. Det eneste dere trenger å oppgi er en e-postadresse, hvilken som er e-postadresse, lage hvilket navn dere vil, helst sitt eget navn selvfølgelig, og så logger dere inn igjen der og er klar til Facebook-kollapse for nasjonalkonservative. Og nå det 148 følgere. Håper at det flere når kvelden omme. Ta og så gjør det. Fremdeles dere ikke har gjort det. Gå på gab.com. Lag profil. Bare ha en e-postadresse. Lag passord og et brukernavn. Legg inn bilde og sånn her selv. Eller et profilbilde. Gå på alternativ media. Kjenn igjen logoen, som sagt, og finn den. Så følg dere der, så ses vi der. Skal se litt, kan det se ut inn på siden. Full fart! Her ser dere den siste artikkelen om det der stakkaren inni dere teltet og den der en som jeg snakket om tidligere sendinger. Så da ønsker jeg alle sammen en ordentlig, riktig god helg videre. Det blir ikke sending i morgen, det blir i dag i stedet. Og så har vi en ny sending neste lørdag. Klokka 19, kanskje dukker opp noen video eller noen sendinger før, men i hvert fall følg oss på alternativmedia.no som dere får tak i via Facebook-siden vår, for der blir det flere artikler fremover nå. Så, som sagt, det er Anneli som bruker å si god helg, men å si jeg selv, ha en riktig god helg.